Utenriksminister Søreide. President, for Arbeiderpartiet var det viktig å være tidlig på å fordømme det som tyrkerne nå driver med i Nord-Syria. For Arbeiderpartiet har det vært viktig å vise støtte til kurderne og gjøre det tidlig. Og fordømmelse i utenrikspolitikken er det sterkeste ordet man kan bruke. Og dessverre synes jeg ikke at vi fikk et godt spørsmål fra utenriksministeren om hvorfor det tok så lang tid. Kanskje det er fordi at regjeringen, som i veldig mange andre utenrikspolitiske saker, har vært etterdiltere og ikke turt å ta et standpunkt tidlig av. Men her skal jeg gi muligheten til utenriksministeren å få lov til å ta et tidlig standpunkt, et sterkt standpunkt. Vil utenriksministeren slutte seg til de amerikanske sanksjonene og straffetiltak mot statsråder, tyrkiske statsråder? Utenriksminister Søreide. President, for det første er jeg helt uenig i situasjonsbeskrivelsen til representanten Husseini. Og jeg skulle gjerne hatt gode eksempler på når representanten mener at Norge er etterdiltere. Vi tar våre politiske beslutninger ut fra hvordan en situasjon er. Det er derfor vi også har fordømt det tyrkiske angrepet. Og det er derfor vi har tatt klare og konkrete skritt for å bidra til at man for eksempel ikke eksporterer våpen og ammunisjon til Tyrkia. Det vil jeg også tro at representanten Mani Husseini er enig i, og at det som det aller viktigste var viktig å få gjort tidlig og betydelig tidligere enn alle andre. Jeg registrerte heller ingen fordømmelse i de første kommentarene fra Arbeiderpartiet, men det er sikkert noe som berodde på en misforståelse. Så til spørsmålet om sanksjoner. Det er jo noe som må vurderes i en bredere krets, som det alltid gjør. Og vi har ikke for vane å ha ensidige sanksjoner fra norsk side. Men jeg antar at dette er et spørsmål som kommer til å komme opp også i en bredere europeisk krets, og da har Norge også klar tradisjon for å vurdere og slutte seg til det. Husseini. President, det som skjer i Nord-Syria i de kurdiske områdene er jo forferdelig på veldig mange måter. Men kanskje en av de tingene som er forferdelig synd, det er at det er tilbakeslag for den demokratiske bevegelsen som har funnet sted der. Barneekteskap har blitt forbudt, sharia-domstoler har blitt forbudt, tvangsekteskap har blitt forbudt, kvinner har fått medbestemmelse, demokratiet har begynt å blomstre. Dessverre ser vi at denne krigen også bidrar til at kanskje et av få demokratiske håp i en region fullt med undertrykkelse nå blir slått tilbake. Et av de forslagene som jeg håper utenriksministeren vurderer, og jeg håper hun gir meg svar på det, er om man kan ta initiativ til et fredsbevarende styrker i de områdene som er under krig. Dette er jo blitt et krig mellom land, ikke bare et land og en kurdisk milits. Vil Norge vurdere å ta initiativ til fredsbevarende, FN-fredsbevarende styrker i de områdene? Utenriksminister Søreide. Ja, president, jeg er enig i beskrivelsen av det som så ut til å kunne være en bevegelse i retning av en mer demokratisk holdning i regionen. Det synes jeg var positivt, og det er også en av årsakene til at vi veldig klart har støttet opp om kampen mot ISIL. Det har vi gjort både politisk, økonomisk og militært, og det gjør vi fortsatt. Vi har samtidig vært veldig tydelige på at den kampen ikke er over. Og jeg tror vi ser konsekvensene nå av at noen dager med angrep og endringer i regionen kan også føre til at ISIL igjen begynner å få fotfeste, som de har fått enkelte steder. Og det er en dramatisk situasjon som vi har en felles interesse av å slå tilbake. Det opplever jeg også er det samme budskapet som flere andre europeiske land også gir. Så til spørsmålet om fredsbevarende styrker, det er jo noe som i så fall må vedtas av FNs sikkerhetsråd, og det må jo være basert på mer enn at vi nå har sett en uke med kamper. Men disse spørsmålene diskuteres jo nå i sikkerhetsrådet sannsynligvis også mer i løpet av denne uka. Det var en diskusjon for et par dager siden, og jeg regner med at dette også blir en viktig del av vurderingene fremover.